Det startet med et ønske at elevene skulle få større motivasjon for læring. Livsmestring er jo på en måte kjernen i Kraft. Det å mestre eget liv, mestre motgangen og mestre medgangen og utvikle det du har. Orden, samhold, planlegging, engasjement, struktur, kreativitet, motivasjon, begeistring, iver, lyst, robusthet, skinnende øyne. Shine on, shine on, like a sun in a desert. Shine on, shine on, like a sun in a desert.